Det er ofte at vi trenger flere inndata til en funksjon. Og det gjør vi ofte gjennom parametere i overskriften av funksjonen. Vi kan for eksempel ha x, y, z og så videre her. Men når det gjelder å returnere flere verdier, flere data, så har vi egentlig ikke vært borte i det. Og la oss nå si at vi har to in-parametere her. Det er jo bare in-parametere i dette språket. Men nå er poenget da at vi skal finne den minste av de to verdiene, de to parametrene, og den største. Hva den minste er, og hva den største er. Og så skal vi finne gjennomsnittet av de to her. Det er det som er målet. Vi skal lage en funksjon som er slik at når det gjelder de to innparametrene, skal vi finne største og minste og gjennomsnittet. Og da kan vi ta det sånn. Hvis x-en er minst, x-en er mindre enn y, ja, da er m, den betyr minst da, minsten er x og størsten er y. Og ellers så må det jo være y-en som da er den minste. Så da setter jeg m lik y og størst lik x her. Og snittet det finner vi jo ved å legge sammen disse to, x og y, og så dele på 2. Og så er poenget, vi kan lage oss en tuppel som gjør det slik at den minste ligger først, og så den største, og så gjennomsnittet. Og dette er tuppel fordi jeg har brukt sånn parentes, ikke firkantparentes, men vanlig parentes. Og så tar vi og returnerer hele tretuppelet, altså et tuppel med tre elementer. Og her har jeg da tatt en tilfeldig A og en B, og så kaller jeg opp dette tupp da. Det blir jo tuppel, og det er funksjonen av A og B. Den sender da tilbake et tuppel med tre elementer. Og det første, det som ligger først her, det er nummer 0. Det er den, det skulle være den minste først egentlig. Så vi må bytte med størst og minst her da. Så det minste, det er altså den nummer 0, indeks nummer 0, altså den der. Og så nummer 1, det er den største, og gjennomsnittet, det er da den siste her, altså nummer 2. Vi må huske på at det er de som er 0, 1, 2, vi indekserer disse. Så dette er en måte da å få tilbake flere data på, ved at vi bruker et sånt tuppel. Kunne kanskje brukt firkantparenteser og liste, men når det er så få og ikke er noen grunn til å gjøre forandringer, så kan et tretuppel være greit. Bare for å markere, if-setningen går altså ned sånn, og hele funksjonen den går jo da sånn. Og den kan passe å sette inn funksjonen for eksempel her sånn, eller helt først i programmet. La oss se om dette funker i virkeligheten. Her har jeg da tastet inn dette programmet, og det er akkurat som før, bare at nå skriver jeg ut hva minst og størst og gjennomsnitt blir for noe her. Så la oss prøve å kjøre det. Og da dukker opp det som skal være. Det er altså minst er 2,96, og størst er 3,14, og gjennomsnittet er 3,05. Det ser ut til å være riktig. Og om vi nå hadde hatt et annet tall her, C lik 5,02 for eksempel, så kunne vi jo prøve å gjøre det samme med B og C. Så vi kunne si C der. Og da finner den det største og det minste tallet av B og C og gjennomsnittet. La oss prøve. Minst er 2,96. Det er vel riktig. Og størst er 5,02. Og gjennomsnittet er 3,98 pluss en haug med siffer. Så dette er altså et eksempel på at vi kan ta og få flere verdier ut ved å bruke et tuppel, et tretuppel da, i dette tilfellet her sånn.
Her har jeg da prøvd også å ta en liste inn som parameter. Og poenget er da å finne gjennomsnittet av alle tallene i listen. Så først så finner jeg lengden av listen, og så i lik 0 og while i mindre enn lengden. Det betyr at den kjører gjennom alle elementene. Og så summerer den opp da alle tallene. Må passe på å sette sum lik 0 til å begynne med her. Og etter at jeg er ferdig med while-løkka, while-løkka går bare hit, da tar den og regner ut gjennomsnittet ved å ta sum, og lengden det er jo alle antall elementer i listen, så da finner vi gjennomsnittet. Og så returnerer den den. End, det skal jo stå finn snitt der da. Sånn. Og så kaller vi denne funksjonen ved å si at snittet er lik finsnitt av liste. Og det er liksom det nye her, at vi tar en liste inn som innparameter. Og så skriver den til slutt ut hva gjennomsnittet er for noe. Og her er det lett å se hva gjennomsnittet er. 2, 4, 6, 8, 10. Det er 6. Fordi den har øker med 2 hver gang, og da har den 2 på høyre side og 2 på venstre side av 6, så det blir 6 som er gjennomsnittet. Så ok, vi prøver å kjøre dette her. Og han skriver ut at gjennomsnittet er 6. Så jeg har bedt den skrive ut, hvor er det egentlig? At den skal skrive ut, jo, print x. Så det første den gjør inne i denne funksjonen, det er å skrive ut den lista, og så finner den snitt og returnerer, og så skrives da gjennomsnittet ut av alle tall i lista. Og her kunne det godt vært kanskje 100.000 tall i den lista, og det ville gått bare et sekund å finne gjennomsnittet av alle de tall som er i lista. Så nå har vi altså lært at det går fint an å få ut at en liste, få ut returnert en liste eller en tuppel ifra en funksjon, og vi kan godt putte en liste eller en tuppel som parameter inn i funksjonen. Og det gjør at funksjoner blir veldig mye mer anvendbare enn det vi har sett på tidligere. Okay.